nature is one of the best of in Europe. Fantastisk natur rundt her. It's really nice here. Okay. Veldig flott. Jeg var veldig overrasket over at det er så lite sikkerhetsåtgjerder. You have to watch out when you have children, that you keep them a bit close to you, because if they wander around, yeah, it can be dangerous that they fall off. So. Det er jo ikke sikring. Det er det ikke. Jeg tør ikke å gå ut. Så enkelt er det. Det er alt for langt ned. Med økonomiske bidrag fra Eidfjord kommune, Hardangerrådet og Hordaland fylkeskommune samt Statsvegvesens egne midler, så skal vi nå starte opp første byggetrinn. Det er derfor for oss en merkedag når vi nå skal markere at grunnsteinen skal legges ned. Det som ligger her er en tegning av det som skal bygges. Vi har sågar lagt kontrakten fra Mesta ned her med prisen. Noen synes dette koster mye penger det vi gjør. Men om 100 år, hvis de åpner skrinet, så vil de helt sikkert si jammen fikk jeg mye for pengene den gangen. Først og fremst så er jeg veldig glad for at vi nå endelig er i gang. Det har vært litt ulikt syn i forhold til å bygge ned et område som er vakkert i seg selv. Men samtidig så ser jo de fleste også at det trengs tilrettelegging, både sikkerhetsmessig, men også for å ta vare på den skjøre naturen og slitasjen som så mye folk fører med seg. Det er et veldig flott prosjekt vi har fått opp nå, og da tror jeg kommer til å glede oss i all fremtid. Jeg tror det betyr enormt mye, ikke bare for Eidfjord, men for Hardanger og hele regionen, og for Norge faktisk. Vi la veldig mye arbeid i det som var for langt i utlysningen, og det var beskrive gjennomføringsfasen. I tillegg så var det veldig fokus på HMS-delen her. Da la vi veldig mye i måten for å sikre mannskapene. Dette her er ikke jobb for hvem som helst. Vi har håndplukket mannskapene her, og de går gjennom et sikkerhetskurs også. I dag er det en stor dag for oss. Vi har jobbet her nå i faktisk et par måneder. Vi begynte i sommer. Har forberedt et stort transportteam fra helikopter. Og vi skal da heise ut en stålkonstruksjon, en bro. Han har en vekt på ca. 2,3 tonn. Og planen er å løfte den på plass med helikopter. Vi er veldig i stuss om dette går bra, og det er været som gir oss disse utfordringene. Vi er på en plass der elementene er veldig tett på oss, med høyde, vann, vind, snø, og i dag er det vind. Vi er avhengig av å plassere brua innenfor en 5-10 cm, så vi ønsker ikke å ta noe på sjanser. Nei, men vi får ikke gjort noe med det, så
Ja, nå er det besluttet å utsette monteringen av broa, for det er rett og slett for sterk vind i dag også. Det er veldig sterke kast. Det som skjer nå er at ProCut pakker sammen og reiser, fordi at de er ferdige med turnusen sin. Og så kommer de igjen i uke 43, og da prøver vi å heise på plass Kloppa da, og håper på at det ikke blåser sånn som i dag. I dag selv da? Flygging i dag. Det er alltid spennende når det er sånne store ting som skal på plass da. Vi håper at forholdene holder seg sånn som det er nå. Vindstille og ikke tåka, sånn at det er godt fly vær da. Før vi skal løfte på plass så må vi gjøre en del sikringstiltak. Legge opp utstyr til fallsikring. For vi skal ta ned rekkverk. Og gjør det klart til vi skal fly opp på plass. Nå er det her. Ut- og innflygingssektor, det blir ut mot Juve. Så det er også den siden som er der, som er nærmest her, som skal først ned. Vi har avtalt at det holder tommelen opp hvis det er i nærheten av å treffe. Hva er det da? Aller best er jo at det kommer en vindflagge, og vi må slippe lasten når den er i lufta. Men det er jo sånn veldig, veldig ekstremt da. It was very spectacular, yes it was, it's a great job, we've made some photographs and a film on the iPhone, so I hope people will enjoy it in the years to come, and I think it will be a much better place to view the waterfall than from here at the moment. Denne Kloppa, det er jo den andre brua på Fossli-siden. Den løftet vi på plass i oktober i fjor med Super Puma-helikopter.
Det er lagt opp til forskjellig grad av sikring ettersom hvor rekkverket er plassert i forhold til kanten. Hvis det er inntrukket fra kanten, så er det en håndløper og to sprosser. Når vi nærmer oss plattformene, så blir det tettere med sprosser. Når vi kommer ut på plattformene, så har vi tett flettverksgjære. Det er veldig morsomt å se at det er tatt i bruk. Og det er også fint å se at folk kan få den rette selfien på en trygg måte. Sikkerheten er veldig viktig på det prosjektet her. Du kan si at et sånt løft som det vi skal gjøre i morgen, det er relativt dagligdags i byggebransjen, men ikke på en sånn lokasjon som det her. Ja, vi skal spleise på festet til glideplate. Vi skal ligge her og føle terrenget når fjellet beveger seg. Nei. Jeg vet ikke akkurat, men det er en med talen på millimeteren, da, så det er ganske nøyaktig. Selvfølgelig går det ikke an å gjøre, så kan vi selvfølgelig minimere risikoen med at vi lager en god plan og at folk er opp på hva de holder på med. På et eller annet slags tidspunkt så må vi gjøre det uansett. Ned på andre siden. Ned på andre siden så sklerer det opp. Når vi kommer frem på kanten og når vi snur, så er vi lange nok styretøy til vi kan kontrollere det med litt avstand. Jeg har ikke sett på sikringspunktene her, for det står et skilt der som sier at foran her så må du gå med sikringsutstyr. Når dere skal foran her, så må hive være rolig og alle må være enige i at det er noe vi er klart til å jobbe. Så det er ingen som sikrer seg fast der nede. Og så skjer det noe med hivet, og så er det ingen som klarer å løpe, for de er fast i sikringsutstyr. Nei, nå er det vel nede og starte kranen og se at alt er sånn som det skal være. OK. Jeg synes hun ligger nok så bra. Jeg synes vi skulle korta inn stroppen på venstre sida. Det var en mer vinkel på den der. Det her er det største løftet på byggetrinn 1. Brua veier drøyt 17 tonn. Spenner omtrent 22 meter. Så det er et realt løft. Det byggetrinnet som vi holder på med nå, det blir ferdig til neste år, altså i 2017. Men hele prosjektet, det er planlagt ferdig 2020. Utfor her så er det omtrent 200 meter ned. Så det byr på en del ekstra utfordringer. Vi har satt opp en del ekstra sikring, og det er ikke lov å bevege seg ute på kantene her uten å bruke fallsikringsutstyr. Ja. Vi er i posisjonen her nå, altså. Vi har sett frem til denne datoen her og jobbet mot det hele våren og hele sommeren. Ja, hvor langt er du over, Hans? Hvor langt er du over? Hvor er du rett over? Vi skal litt lenger hit. Ja, litt, hva det er det? 10 centimeter, 1 centimeter, 2 centimeter, 3? Ja, 3 centimeter, et halvt hull. Greier dere å få på denne brakatten nå? Ja, da må vi. Ja, andre mer opp da. Denne der skal opp og hit, Kjell. Nå så. Nei. Så kommer vi litt grann dit, da. Ja, men jeg er klar. Der. Ja, det har vært litt mye. Ja, det er brukbart her, da. Nå ser vi broen ferdig montert. Etter arbeid i gang med sikring av kanter. Broløftet gikk veldig bra. Kjekt og litt småskummelt å stå ut på her nå. Vi er veldig fornøyd med hvordan løftet gikk og at brua kom på plass.
Det var godt planlagt og godt gjennomført. Så en god dag på jobben for alle involverte.